Så forlater jeg Tøyen etter 57 år. Og politikerne har allerede glemt løftet til det lokale. Som skulle få lov til å eie sin egen kommunale bolig. Akkurat som det blir romfolket som rydder opp de tomme champagnekorkene på Bjørvikas torg. Lystårnet står igjen, pakket inn I perforert aluminiumsfolie. Men jeg vant til å være outsideren. FRP vil aldri gitt meg statsstipend. Siden Blitz en gang var mitt barndomshjem. Blomster her til og med. Men det jo historien. Det hun ene dama som jobbet med sånn husbestyrelsen eller hva han var for Munch I 1920 som forteller etterpå I en sånn ukebladartikkel. Hun vil jo være anonym, ikke sant? I motsetning til mange andre som hadde med han å gjøre. Men hun forteller at hun bor på Tøyen. Hun på Munch-museet, på åpningen der, I 1963. Og det jo svære greier, ikke sant, med Kong Olav og alle sammen. Og hun rundt der og ser, liksom, ser bilder som hun har sett sånn av mat og sånt øker. Men det som litt rørende jo etter at åpningen på Munch-museet vært, så går hun her på kirkegården for å legge blomster på graven. Men så det ingen andre som har lagt blomster der. Så de har liksom åpnet museet, Storskå Hei, alle solservansene mot, men de har glemt han, eller glemt graven da, ikke for å følge henne. Ja, så synes jeg en spesiell historie.